Hvis vi tar på og ser Norge kontra verden, da, er det sånn at på en måte, nesten alle caser utelukkende har på en måte, norsk opprinnelse, eller kan man også se på internasjonale aktører som Nei, det er, og det er faktisk en sånn ting som jeg gjorde meg litt sånn aha-opplevelse rundt, at du har veldig mye av produksjonen rundt laks i Norge, og selvfølgelig Chile. Men for eksempel den trenden som skjer på land, nå med da både større smolt på land og matfisk på land, så er jo veldig mye av de teknologiene som benyttes der, relatert til for eksempel vannrensing eller filtrering, fjerning av biologisk materiale i vann. Og det er jo noe man har holdt på med i andre deler av verden, og spesielt kanskje i Danmark, Sverige, i større grad tidligere, fordi man ikke har hatt så mye tilgang på rent vann som vi faktisk har hatt i Norge. Så du ser jo det på en del på smoltanlegg i dag, eller på matfiskanlegg i dag, så er det utrolig mange underleverandører som er, la meg si, altså skandinaviske da, eller også nordiske da. Så det har på en måte vært litt sånn aha-opplevelse, at vi har i Norge veldig mange sterke leverandører inn mot den faktisk delen som skjer i sjø. Men det som skjer i sjø er jo bare en del av sjømatverdikjeden. For vi har på en måte, vi har jo alt fra egg, vi har liksom vaksiner, vi har transport, vi har på en måte sjøfasen selvfølgelig, eller smoltfasen, vi har på land, vi har sjøfasen, vi har på en måte vi har liksom prosesseringsfasen, vi har liksom alle infrastruktur, det er liksom, det er mange av disse type subsegmentene der det er andre, kanskje nordiske land og andre land i verden som har sterke kløster da. Så jeg tror det er veldig viktig for oss at når vi ser industrialisering av sjømatsektoren, at vi på en måte åpner øynene litt for teknologier som også kommer kanskje fra annen matvareindustri. I og med at logistikkskjeden blir ikke så ulik når først fisken har kommet opp. Veldig, veldig godt poeng. Nå tok du opp landbasert da, som er et veldig, ja, måte, hot tema da. Jeg har hørt deg sagt tidligere at på en måte, i dine øyne så er på en måte ikke landbasert et teknologiproblem, det er mer på en måte et skaleringsproblem. Så hvis du kan kanskje fortelle litt om det synspunktet du har på landbasert, fordi at nå skjer det jo ekstremt mye på den siden, og det er store prosjekter egentlig overalt i verden, og som er ganske heftige priser også. Ja da. Nei, altså det å produsere fisk på land er ikke noe problem. Ikke sant? Altså teknologien fungerer. Altså det har vært, altså du kan jo tenke deg, vi har produsert veldig mye fisk på land. Det er vel kanskje, Norge har vel vært ledende på fisk på land. Vi har bare kastet fisken ut i havet når den er 100 gram historisk. Så vi har liksom produsert veldig mye fisk på land, og det å produsere liksom større matfisk på land er jo heller ikke noen spesiell utfordring har vært. Det som er utfordringen er jo å produsere mye fisk på land, og så mye fisk på land at produksjonskostnaden blir konkurransedyktig. Og du skal produsere mye fisk på land, du skal produsere en god kvalitet på fisket på land, du skal produsere en samme vekt, kanskje for utslakt hver uke, og den skal smake godt også. Så utfordringen er å ha et anlegg som er kostnadseffektivt, som produserer en god fisk til samme størrelse, med samme kvalitet til en god smak for ukentlig utslakt. Og der er det jo ingen som kanskje har bevist ennå at det er mulig, og derfor mener jeg at det er et skaleringsproblem, og det er et skalering av teknologien, ikke et spørsmål om teknologien faktisk funker, for det er ikke noe problem å produsere laks på land, så lenge man produserer kanskje med veldig, veldig lav tetthet, overkapasitet i filter, overkapasitet i UV, ozon, mulighet for bra med gjennomstrømning, ikke sant? Så det er mange, ikke sant? Da vil du kunne produsere fisk på land, men du vil ikke produsere fisk på land lønnsomt. Og det er liksom det som er utfordringen nå. Hvordan skal vi kunne skalere denne teknologien slik at matfiskproduksjon på land kan bli et lønnsomt og reelt alternativ.